La oss snakke om hvor mange dårlige ledere som finnes i verden. Kanskje på arbeidsplassen din. Det var på min arbeidsplass var det dårlige ledere. Vet du, det er utrolig hvor mye vi kan lære om oss selv ved å dømme andre mennesker. Det viste seg at jeg var en dårlig leder for meg selv. Og det ser jeg mange andre her også som klager over dårlige ledere. Og det var faktisk sjefen min på jobb som viste meg denne plansjen med interessesirkel og innflytelsesirkel. For jeg hadde en stor interesse i hva ledelsen på min arbeidsplass gjorde. Men jeg hadde ikke noe innflytelse over dem. Så lenge vi befinner oss i interessesirkelen, hvor vi ikke har innflytelse, så vil vi føle oss maktesløse. Så løsningen er å holde seg på innsiden av innflytelsesirkelen. Så ta en titt på ditt liv og se om du befinner deg i interessesirkelen. Hvem utenfor deg selv er det du irriterer deg over, som du mener burde endre seg? Det vitner om at det er noe du skal endre på i deg selv. Gå innenfor innflytelsesirkelen, ta fram hoderydningsskjema som jeg underviser i, skriv ned dine røde tanker, hva er det du irriterer deg over, hva mener du burde vært annerledes, skriv ned hva som er viktig for deg, og så, hva er dine grønne tanker, og hva er dine aksjoner som kan gi deg det som er viktig for deg? Bli en bedre leder for deg selv. Det var mitt råd til deg i dag. Det er noe jeg har lært av livet, så jeg håper du kan bruke det til noe. Som sagt er det utrolig hvor mye vi kan lære om oss selv ved å se på hvordan vi dømmer andre mennesker, og hvordan vi dømmer omstendighetene i våre liv. Hvis du har lyst til å lære hva du kan lære, hvorfor du opplever det du opplever, og hvordan du kan øke din bevissthet og bli friere, få mer makt i livet ditt, så starter jeg et mentorskap du kan være med på. Et 4 måneders mentorskap som starter 1. juni. Så, les om det på websiden min og ta en beslutning om du har lyst til å være med eller ikke. Men jeg må advare deg, det er bare for deg som er villig til å ta 100% ansvar for ditt liv. For det er kun sånn du får 100% makt i ditt liv.